På 12 år har 600 personer mistet livet på dette fjellet. 7 askebøringer og bæringer tar utfordringen og skal forsøke å nå toppen av Europas tak. Nå skal vi på reisefot, og vi skal være med på en ganske krevende reise sådan. Vi skal bestige Europas høyeste fjell, og da tenker de fleste av dere at det er Mont Blanc i Frankrike, men det er det ikke, Per Arnfinn Brekke. Nei, det er det ikke. Det er Elbrus, og det ligger i Kaukasus-regionen i Russland. Så nå skal vi først til Stockholm, videre til Moskva, og i morgen så drar vi da til Mineralvody, og så busser vi opp til Baksan-dalen, og ender opp i Assau, og der ligger da fjellet Elbrus, 5642 meter. Og til sammen på turen er vi 14 deltakere, hvorav 7 fra Asker og Bærum. Første stopp er Moskva, hvor de fleste av oss får sitt aller første møte med det tidligere Sovjet. Moskva! Hallo! Welcome to Russia! Jeg har litt problemer med dette her, da, for nå skal vi deklarere kamerautstyr til 50 000 kroner. Om jeg må ut med masse cash for å ordne det her, eller å stå og forklare i 4 timer og kjempe mot det russiske byråkratiet, det gjenstår å bli sett. Da ordnet det på merkelig vis, men det ble altså ikke bruk for noe papirarbeid som ikke russerne forstår, men nå har vi i hvert fall med oss kameraer, så da blir det TV-program. Her er vi alle her. 1, 2, 3, 4, plasiba. Med sine 11 millioner innbyggere har Russlands hovedstad Moskva blitt en kulturell opplevelse siden avskaffelsen av kommunismen i 1991. Byen har blitt mer kommersiell, men den arkitektoniske sjarmen har den beholdt. Før vi skal reise opp i fjellet får vi med oss noe av kulturen. Hotell Rossia, hvor vi skal bo den første natten, er med sine 3000 senger et av verdens største hoteller, og tilbyr det meste, til og med prostitusjon. Ikke bare venter de på hotellgjestene i resepsjonområdet, men de ringer rommene kontinuerlig for å se om de får napp. You swung in the bar, yes? Who are you? It was a lot of girls down there. With the red hair, yes. The sailing man? Who told you? You can see it, yes. De prostituerte jentene faller ikke akkurat i min smak, men det gjør den første og antageligvis siste ølen før fjellet. Mens Gisle og Halvor tar seg en kveldstur langs Volga. Se disse. Jeg synes det fantastisk. Det nesten som i Bergen. Morgendagen blir lang med både flyreise og buss til basen av fjellkjeden Kaukasus. Vasser! Vasser! Ja, vann har vi fått streng beskjed om å drikke mye av på turen. Og i dag går reisen med buss, fly og buss sørover i Russland til Kaukasus, hvor målet ligger. Ja, nå er vi pinende snart 25-30 grader her. Ja, da er det nemlig 30, tenker jeg. Ja. Vi har ca. 30 kilo med bagasje hver, så enkelt er det ikke alltid rundt 30 grader pluss. Ja, da har vi landet i Mineralvody, som det heter. Det betyr mineralvann, faktisk. Men det som er spesielt med dette stedet akkurat nå er at det er det mest spente politiske stedet i Russland. For det var her bare 2 mil unna hvor denne bussen ble kapret for en uke siden. Og vi har vært litt bekymret over å reise hit, men har altså valgt å gjøre det for dere.
Nå skal vi forhåpentligvis sette oss på en ukapret buss og kjøre i 4 timer. Og så kommer vi frem til landsbyen hvor vi skal campe første natt. Og så i morgen får vi vår første fjelltur, så dette her blir spennende. De landlige omgivelsene i Russland er vakre, og etter hvert som vi beveger oss sørover, og ikke minst oppover i Baksandalen, kan vi hvile før høydetreningen tar til. Nå er vi på vei opp i høyden. Og for de av oss som er, så hva skal vi si, naturlig utålmodige, så er det noe å tenke på fremover nå de neste dagene. Nå må vi prøve å roe ned litt, slå om takten, ikke mase, ikke løpe frem og tilbake, ikke ta trappen i 4 steg, men gå rolig. Når vi kommer opp via Sal, som ligger på 2000 meters høyde, så skal vi begynne å tenke på å ta det med ro hele tiden. Jeg synes vi skal tenke på en ting, og det å prøve å akkumulere overskudd. Fordi akklimatiseringsdagene, de kan variere litt. Noen dager så har man det kanskje ekstremt bra, andre dager har man det litt tungt. Men det som veldig viktig at på de dagene man har det veldig bra, og ikke bruke overskuddet sitt. Det overskuddet, det lover jeg dere, det trenger dere på toppdagen. Det en lang dag. Deilig å komme fram. Lang tur. 3,5 timer, 4 timer på buss. Nå vi altså kommet frem her hvor vi skal bo i hvert fall et par dager, Per Arnfinn. Og her skal vi akklimatisere oss, og vi har fått streng beskjed av Per Arnfinn på bussen om å ta det veldig rolig, restituere oss, spare på positiv energi. For hvis ikke, kommer vi ikke til topps på Europas tak om noen dager. I tillegg møter vi vår andre norske guide, Markus Landrø, som har tatt et dagers forsprang på oss for å sjekke at forholdene ligger til rette for opplegget vi har foran oss. Her det vi skal bo de neste par-tre dagene vel, før vi flytter basecamp litt opp i Lia. Ja, jeg skal bo med deg. Ja, det blir... Det blir hyggelig. Det blir veldig hyggelig. Ja. Men først en koselig middag i vårt nye hjem, med musiske innslag fra Robert og Håkon Senior. Til frokost. Det vodka til lunsj. Det rødvin og øl til middag. Og hvis du ikke drikker litt jegermøs på rommet før du går og legger deg, da du av oss med. Etter en god førstenatt søvn i Asao Mountain Lodge er vi utvilt og motiverte for vår første akklimatiseringstur i fjellet. Målet i dag å gå fra ca. 2000 meters høyde, som lodgen ligger på, til toppen av Skjegettfjellet. Det ligger på 3400 meter over havet, og derfra skal vi følge ryktene kunne se Mont Elbrus. Det flott natur her, altså. Det flotte hengebreer og nydelig vær, og dette tegner veldig bra. Men før vi tar heisen det første stykket, må vi kjøpe vann. Two of this one, and one of this. How much? På sånne turer så er det utrolig viktig å drikke mye væske, og da snakker vi selvfølgelig om vann, helt vanlig vann. Men her i kiosken så hadde vi ikke mer av det, så vi måtte kjøpe mineralvann og fylle flaskene våre med det. Men det jeg gjør da å bare riste litt ekstra på flaskene, så det skulper ut litt grann i begynnelsen, og da går det meste av kullsyren ut, og så blir det ganske greit å drikke etter hvert. Så nå, dra på tur. Day, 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 day,
Mens Gisle og jeg uttrykker gleden gjennom Harry Belafonte, setter fotograf Halvor ny personlig høyderekord for hver eneste meter heisen løfter ham. Gratulerer, Halvor! Takk! Gratulerer, Halvor! Takk! Gratulerer, Halvor! Takk! Gratulerer, Halvor! Takk! Det samme gjelder for så vidt også Gisle. Ny rekord. Selv om det er noen dager igjen før vi flytter opp til basen av den mektige Elbrus, er det inspirerende å se Europas tak for første gang på turen. Det som hele tiden har vært en reisedrøm, er plutselig blitt en realitet. Men det er ikke bare fjellet som inspirerer. Den fantastiske naturen er noe man sjelden opplever på samme måte. Dette er et lite eventyr. 3500 meters høyde, 25 varmegrader, ikke en sky på himmelen, og mektige fjell rundt på alle sider. På toppen av det hele har vi en 5-6 ørn som henger rett over hodet på oss her nå. Og man blir litt andpusten, for luften begynner å bli tynn. Og i vår streb etter å vende oss til den tynne luften, er vår russiske sjefsguide Sergej klar på hva han mener er beste akklimatiseringsmedisin. Vodka, privet. Vodka, vodka, privet. Fra toppen av Sjeget har man helt unik utsikt over Kaukasus-fjellkjeden, som ligger mellom Svartehavet i vest og det Kaspiske hav i øst. Herfra ser man helt fra Russland i nord til Georgia i sør. Gisle har funnet frem flyktstolen og okkupert verdens kanskje mest spektakulære utsiktspost. Håkon senior trekker inn den tynne luften og akklimatiserer seg med en god bok. Jeg har vært så heldig at jeg har fått med faren min på denne turen. Mange sier at jeg har juksa med det, men hver gang noe går gærent så skylder jeg rett og slett på ham. Men du ser hvor avslappet forhold han har til å være med på denne turen. Hva leser du, far? Hva leser du? Hva sier du for noe rart om faren din? Hva leser du? Ken Follett, skotske highlandere. Nå er vi på 3200 og sånt nå. Og det er ganske tungt å gå. Du tar et lite hopp, og så begynner hjertet å slå ekstra, og du må puste skikkelig. Det er et tegn på at kroppen trenger mer oksygen enn for øyeblikket. Så kunsten er å gå veldig, veldig rolig. Så det vi gjør nå, det er å gå turer der vi gradvis vender oss til økende høyde. Den maksimale grensen for det du klarer å akklimatisere deg til er 5500 meter cirka. Over det så brytes kroppen bare ned, slik at når vi skal gå, eller forsøke å gå på toppen, så er vi best mulig rustet til det. Så de dagene fremover nå, det er utelukkende for å bli vant til høyden og vende kroppen til det. Etter noen timer i fjellet bærer det nedover igjen. Ikke bare er vi mer høydevante, vi har også lært litt om hovedmålet på turen. Nede i dalen venter en sen lunsj, og det passer sultne mager sånn cirka perfekt akkurat nå. Her er det nydelig laks, vet du. Får vi til lunsj. Laks på grillspyd. Fisk! Men her får vi rødvin i tillegg da, til vodka fikk vi bare... Nei, til frokost fikk vi bare vodka. Jeg ser jo hva du gjør med det. Før vi tar kvelden i dag får vi hjelp med utstyret av Per Arnfinn, Sergej og Markus. Stegjernene skal tilpasses støvler, tøy skal tørkes og staver og isøkser skal festes på sekkene. For i morgen flytter vi fra dalen opp på breen. Og der skal vi bo til vi har besteget Mont Elbrus. Det er noen som påstår at jeg aldri er klar, men akkurat i dag så er jeg klar. I dag er det tunge sekker, to sekker per mann. Også i dag må heiser til for å få gjengen oppover fjellet. Men denne gangen er det selveste roten av Mont Elbrus vi tar oss oppover. Denne delen av fjellet ligger ca. 3000 høydemeter under selve toppen og er et av Russlands mest populære skiområder om vinteren. Dagen i dag skal i utgangspunktet være en hviledag, men med mellom 25 og 30 kilo i sekken får vi en aldri så liten overraskelse når vi er ferdig med den første heisetappen på vår vei mot breen.
Det som har skjedd nå da, er at vi har flyttet opp I fjellet, og grunnen til at jeg ikke smiler så veldig glad, fordi at den øverste stoleisen stengt. Så det ser faktisk ut som vi må gå helt opp til breen med, jeg vet ikke hvor mange kilo vi har per pers, Gisle, men du har I hvert fall 10 kilo mer enn alle andre. Dette her like tøft som hvis Stabæk skulle vinne litt serie. Kanskje verre. Ja, da det jo bare å løpe. Easy match. Og etappen opp en byrde på den såkalte hviledagen. Men når vi omsider kommer opp, blir den nylige fortid bare en detalje. Vårt møte med Elbrus på langt nærmere hold enn tidligere en opplevelse. Fjellet mye større enn mange av oss først antok, og nervene for toppturen begynner så smått å spire og gro I oss. I tillegg får vi et interessant møte med vårt nye hjem I fjellet. Vi skal nemlig bo I gamle oljetønner fra 2. Verdenskrig, som har vært bebodd av alpine fjellklatrere I over 50 år. Dette utmerket. Dette rene, skjære luksusen. Det overraskende bra, og jeg har aldri bodd I en tønne før, så det I hvert fall ikke på fjelltur. Og Halvor setter sitt preg på vårt nye hjem. Langt fra Asker. Parkeringsbeviset mitt for Liangbukten båtforening 2000. Det kan henge her på veggen. Da vi opp I tønnen og spiser vårt første måltid. Og det går I brød og salami, og det til og med sjokoladepålegg her. Grønnsaker, mye fisk, den vi vant til her fra Russland. Og ellers så koser vi oss ganske bra her oppe på 3800 meter faktisk. Det jo høyere enn det meste I Norge faktisk alt I Norge. Det Min høyere. Vet du at 3800 meter så høyt at hvis alle byfjellene I Bergen, de syvfjellene satt opp på varme. Så hadde du gått halvveis. I morgen skal vi teste formen på snø, så leggetiden kommer helt naturlig på de fleste av oss rett etter middag. Det nå 3 døgn til vi etter planen skal stå på toppen av Elbrus, og etter at vi flyttet opp I tønne på 3008 har ekspedisjonen løftet seg par hakk I intensitet. Været I fjellet usikkert og kan slå om på bare få minutter. Underlaget vi beveger oss på består nå hovedsakelig av snø og is. Her på, når vi går på blåisen så ser jeg den ganske møkkete, det organisk materiale som blir liggende her, kvist og sånt som rotner. Og så de iskrystallene jævlig skarpe, så hvis man faller her, så det veldig lett å kutte seg. Og så får man den dritten i såret, og så gror det ikke, og det blir betent og fart. Så da det lurt å ha på et par tynne handsker. Dagens tur går til Dieselhøtt, som cirka en femtedel av veien fra tønnene til Elbrustoppen. Men på grunn av at det første gang de fleste av oss beveger oss I over 4000 meters høyde, dette tøft nok så langt I akklimatiseringsprosessen. 4200 meter over havet. Nå har vi 1200 høydemeter igjen før vi på toppen av Europas tak. Det mye. Vårt første møte med Dieselhøtt ikke akkurat idyllisk. Det ligger søppel overalt, og det lukter forferdelig. Men vi slitne og trenger både mat og vann for å få opp energinivået etter klatretappen, så etter å ha vært der noen minutter bryr vi oss lite om det. Flere av de utenlandske klatrerne bor I telt her oppe og har dette som startpunkt når deres topptur til Elbrus tar til. Vi derimot skal gå denne etappen 2 ganger til før vi en gang starter på vår topptur, og da helt nede fra tønnene 400 høydemeter under oss. Det derfor viktig at vi puster I oss den luften vi kan når vi først her oppe. Vel nede ved tønnen igjen har været lysnet, og gnagsårene til Jan-Erik stelles av Per Arnfinn. Han drømmer om at det et kvinneben han steller. Og dette liker han. Jeg liker det jeg også. Har du sportslitt med? Ja. De andre lytter spent når Markus forteller gamle røverhistorier fra andre fjell rundt om I verden. Denne gruppen har veldig godt humør. Hittil så har ikke denne alvorspregede
tungheten kommet over gruppen, som ofte skjer når vi nærmer oss toppen. Da går folk litt inn i seg selv og synes at alt er veldig alvorlig, og de blir veldig hypokondere og lurer på om de har, fordi de har vondt i en albu, om de kan komme på toppen eller ikke. Det har ikke skjedd hittil her, så det er veldig, veldig fin stemning. Vi er ute på en tur der vi oppsøker mektig rå natur, og det blir på en måte en veldig sånn ensidig kontakt, en ensidig sak. Naturen, den tilpasser seg ikke helt tatt, og vi er avhengig av hverandre. Vi blir et lag, og det blir en veldig sånn samhold, det blir tett, og det blir godt, og det føles veldig riktig for meg. De fjellene, de menneskene, det kameratskapet, samtidig som de omgivelsene, og det å være i Russland med alt, ja, med all den søpla som egentlig ligger rundt her forskjellige steder, og med den spesielle holdningen som russere har, være innom Moskva, det blir så mange forskjellige minner at det er vanskelig å plukke ut noe. Men at dette allerede nå har vært en fantastisk tur, det helt klart. Det er den siste akklimatiseringsdagen, i hvert fall i ordentlig bevegelse, før toppturen som går i overmorgen. Meningen er å gå til noe som heter, hva heter den? Pastukov Rocks. Pastukov Rocks, som er på vei oppover til toppen av Mount Elbrus. Men vi skal bare gå til, eller det er jo ikke bare, vi skal til 4800 meter, det er målet i dag. Når man går i denne høyden er det viktig å finne en rytme. Pusten kan gjerne kombineres med en sang inne i hodet eller noe sånt. Det løser man individuelt. Men først og fremst, stille og rolig rytmisk gange er viktig for å nå målet, uansett hvor langt unna det er. Etter å ha passert gårsdagens mål Dieselhut, merker vi at kroppen er mye bedre akklimatisert i dag. Men den siste etappen mot Pastukov Rocks er brått, og for første gang på turen må stegjernene festes på støvlene. Hvis man da hekter og ikke kommer løs, så er man garantert å tryne. Det er veldig ubehagelig, for du har liksom ingenting å ta deg for med. Det er rett på snøra. Når vi går oppover og det ikke er brattere enn her, så får du helt greit å gå slik. Men etter hvert som det blir brattere, så blir støvlene presset tilbake. Og da vil dere måtte gå sidelengs, ikke sant? Sånn, oppover. Og da ikke sånn, men sånn, oppover. Typisk situasjon her oppe. Tåka legger seg. Puster bra nå. Vi må ca. 75 høydemeter til. Så skal vi ta en pause der. Da er det en stund. Og så putter vi ned igjen. Jeg legger ikke skjul på at de siste 100 meterne vi kom opp her nå, den var tøff, altså. Aldri vært på i nærheten av denne høyden før, selvfølgelig. Og merker det ikke i hodet, men merker det i lår og pusten. Det er veldig vondt å puste. Så nå sleit jeg de siste meterne. Det er litt å si at dette var det tøffeste jeg har opplevd, for det sier man sikkert mange andre ganger. Og så er det ikke like tøft når man kommer ned igjen og slapper av og hviler igjen. Men jeg tror faktisk jeg må si at dette er noe av det tøffeste jeg har opplevd rent fysisk. Sitt på 4800 meter. Jeg skjelver på hendene. Jeg er så svimmel, og jeg kjenner den høyden noe så inn i granskauen. Og å tenke at ikke dette er mer enn knapt halvveis til toppturen som vi skal ha om to dager, det skremmer vett av meg. Men vi får se hva som skjer når vi har bilen. Plutselig får vi beskjed om at kraftig regn og vind er på vei inn i området, og at vi må komme oss ned til Dieselhut så fort som mulig. I løpet av 5 minutter så var fjellet rimelig innhyllet av lyn og torden, snø, tåke. Så det er omskiftelig og tendens dramatisk vær, altså. Ja, ikke sant. Her kan du knytte skoene, altså. Her har været skiftet.
Så det som i utgangspunktet ser ut som det en rett frem greie å komme seg ned fra disse steinene hvor vi har vært nå, og ned til ytta. Plutselig det noen som surrer seg bort. Men det vil jeg ikke ha nå, så derfor får jeg også samle gjengen her nå. Men da må dere på 4002 igjen. Kjenner at du trøkker litt i bakhuden. Du har tatt en sjokolade. Og en kopp te med masse sukker. Få opp energinivået igjen. Jeg synes vi har hatt en tøff dag. Får vi se om formen forandrer seg nå til toppdagen. Jeg innrømmer gjerne at det var tøft, jeg. Jeg har ikke vært på så lang tur, jeg. Så jeg ble svimmel. Litt vondt i hodet. Så får vi se hvordan vi gjør det. Det blir spennende. Kjente selvfølgelig litt i hodet, men ikke noen større problemer. Men vi skal nå ytterligere 800 meter til, så det kan bli tøft, det. Mens vi vel hjemme ved Tønne igjen, har et team nådd toppen av Elbrus i det dårlige været. En av dem, en ire, så utmattet at han ikke klarer å komme seg ned. Flere av guidene i Basecamp, inkludert våre egne, bekymret over situasjonen. Det kan skje med oss også, det, altså at noen blir dårlig eller faller og slår seg, sier jeg. Det aldri noe hyggelig. Så jeg håper at det går bra med vår irske venn der oppe nå. Iren har til slutt klart å karre seg ned rett overfor Pastuca Rocks, hvor vi var tidligere på dagen. Og en av de andre guidene i basecampen prøver seg først med snøskuter oppover det bratte fjellet. Men i denne høyden kommer han ikke langt på det ellers så effektive fremkomstmiddelet. Man må til slutt gi opp. Dagslys blir til skumring, og vår guide Sergei bestemmer seg nå for å prøve seg til fots. Han har vært på toppen av Elbrus et 80-talls ganger, men dette neppe hverken mest ønskelige eller letteste utgangspunkt. Vi vet jo ikke hva som er skjedd. Vi har ikke fått noen rapporter her, men det en kar som har store problemer oppe i fjellet. Nå kun knappe døgnet til toppturen begynner, og flere av oss har sovet dårlig etter at den fortapte iren satt fast i fjellet i går kveld. De siste 12 årene har over 600 personer mistet livet på vei opp og ned til Elbrustoppen, og bare 16 av dem i år har slitt eller frøset seg i hjel. Men til vår store lettelse har Sergei og de andre guidene klart å få iren trygt ned til basecamp i løpet av natten. At the end I was about 40 meters short of the summit, and I'd had some water and some little sugar pills, so I took three of them, and they gave me enough energy to walk maybe another 30 feet. And when I came, there's just a little hump, it's not much higher than the maybe 3 or 4 meters. I had to go on my hands and knees up to the top of it, just grabbed the rock and went down. It was the hardest thing I've ever done, and what I should have done is really, when I got to the saddle, I should have thought about how long I had to go down again, but I was thinking, no, let's get to the top. Nå kan vi fokusere på vår topptur, og dagen benyttes til de siste, både praktiske og teoretiske forberedelsene. Det vi driver med nå å teste isøksene og hva som skjer når vi plutselig faller utfor på toppdagen. Vi skal være litt forberedt på å kunne ta oss imot med denne øksa her. Det driver Markus lærer oss nå. Vi ser om jeg klarer det. Næringen vi får i oss i dag skal være med oss helt til toppen av Europa, så den viktig. Etter lunsj får vi noen knute- og tauleksjoner av Markus om hvordan vi skal forholde oss til resten av gruppen hvis UL ute med en av oss. Sannsynligvis så kommer dere ikke til å knytte en eneste knute i løpet av turen i natt. Uansett om vi får bruk for det eller ikke, så kan det være kjekt å kunne det. Gisle mer opptatt med å finne ut av hvordan drikken skal distribueres i naturen etter bruk. Her fjellsikringstjenesten kom inn. Man følger det gule sporet. Slik. Det det ene.
Det som er viktig nå i dette tilfellet her, det er jo at det er noen som bruker sånn drikkeflaske. Sånn automat drikke. Ikke kom den drikkeflasken til den direkte, for da blir det ikke... Det fungerer veldig automatisk. Er det noen som gruer seg? Grønn jævlig for i kveld? Ja. Håkon. Dette her er gøy. Ja. Jeg er litt sånn nervøs. Ja, det er lov å være nervøs. Litt sånn som jeg er også litt veldig nervøs. Men jeg gleder meg til å teste meg på elbrus. Bare en annen ting. Alt skal være klart til klokken er 8. Fra 8 til 12. Så er dere på leirskole, og folk skal ligge i sengen og slappe av og meditere. Ikke noe bråking og pakking av sekker. Respekter at dere deler tønne med andre. Håkon, gruer du deg? Vet du at det på grunn av sånne er blitt omskriving av enebudet? Mm. Før når vi vokste opp, så het det at du skulle hedre far og mor sånn. Mm. Og vet du at det er herde? Herde? Ja, det er riktig. Men vi er noen grunner på sånn omtalt i den. I morgen går tidlig. Stemmer er vi nervøse. Vi har maver som er så myke som plast, og det renner i alle ender. Og vi skal drive og pakke og ha med oss alt dette utstyret, som vi ikke engang tror vi får plass til. Og her går det bare, altså, det å være hjemme nå og sitte og slappe av foran TV-en og sånn, det er liksom bare helt gjerne for oss. Jeg gleder meg, jeg tror ikke. Jeg gleder meg. Jeg er veldig spent, jeg gleder meg litt. Jeg gleder meg til å se hvordan jeg føler meg når jeg er kommet over denne Bastukov-greia. Jeg gleder meg til å se hvordan jeg da, liksom temaet, hvordan syken og formen er, jeg kommer over deg. For da vet jeg, da tror jeg vet noe. Hva gjør vi med... Vi gir opp her. Jeg bare går, jeg. Det er topps. Det er bra. Det er det enkleste det. Etter 4 timers hvile er toppturen nå kun kort tid unna. Nervøse mager fylles med yoghurt og nøtter for siste gang, selv om de fleste av oss ymter et håp om at det ikke er for aller siste gang. Den ukeslange turen vi har vært med på er i ferd med å nå sitt absolutte klimaks. 11 kilometer, 1800 høydemeter og 10,5 timer unna ligger målet, Europas tak. Vi er i gang med toppturen. Etter cirka 4 timer har vi nok en gang på turen nådd Pastukov Rocks på 4008. Men denne gangen er det grytidlig på morgenen, og det er kaldt. Det at vi ikke har kommet halvveis en gang bekymrer flere av oss, og det eneste som gjør at ikke jeg gir meg her, er at solen er på vei opp i horisonten. I løpet av den halvtimes lange rasten er vi vitne til fantastiske naturfenomener. Det eneste vi foreløpig kan forstå om størrelsen på fjellet vi holder på å bestige, er utifra skyggen fjellet kaster over resten av den mektige Kaukasus-kjeden. Og at noen av oss sliter med hodepinne og diaré på grunn av høyden. Da er klokken blitt 6:50. Vi passerer 5000 meter over havet. Vi er på toppen av de bratteste bakkene. Nå skal vi over i traversen tvers over. Foreløpig så ser det ut som om gruppa holder sammen og alle er noenlunde i bra shape. Det er det mest vakre jeg noensinne har vært med på. Den neste etappen er på ca. 400 høydemeter opp en travers til sadelen. Her går det ytterligere 4 timer før vi kan ta en pust i bakken. Klokken er nå 8:30 om morgenen, lørdag 11. august. Og vi befinner oss på ca. 5215 meter over havet. En vanvittig høyde, vi begynner å bli litt skrullet i huet hele gjengen. Og vi er dødsslitne. Jeg er i hvert fall, men jeg er kanskje alltid skrullet i huet da. Vi finner oss nå på ca. 5-4. Vi er i sadelen, altså mellompartiet mellom østre og vestre topp. Og
Og jeg tror det er noen av dem som begynner å bli litt sur i beina nå. Flere begynner også å få litt hodepine, litt svimmelhet. Men nå har vi 250 meter. Vi skal bli tøffe. Denne etappen er så tung at flere av oss går på både fysiske og psykiske reserver vi ikke engang visste vi hadde. Jeg har akkurat hatt verdens tøffeste arbeidsdag i mitt liv. Til gjengjeld så var det også en av de mest tilfredsstillende, i hvert fall når jeg har stått oppe der en gang. Det at været akkurat i dag er så fint, er en psykisk bidragsyter til at vi alle til slutt kommer til topps. Men det setter ingen demper for den ubeskrivelige prestasjons- og stolthetsfølelsen vi sitter igjen med etter vår tur for livet. Kjempebra! Gratulerer! Vi snuser og røyker, vi trår faen meg til vi også. Det var mange ganger jeg ikke trodde det, men... Vi klarte det! Ja. Jævla bra! Jævla bra!